fick i uppdrag att se någonting om läsning. Så ska jag prova att göra det. I januari 2015 så blev ett stort digitalt trafikskilt i downtown Los Angeles hackat så att det stod read a fucking book. Flera rapporterade att ta bilder av det för trafikmyndigheten ändrade det. Jag hoppas det här är ett vittnesbud om framtidens hackermodus. Små undergravande progressiva punktaktioner som hurtigt blir delt världen över. Det är akkurat det vi trenger. Jag har hört lärare, oftast kvinnor med svåra träsmycka och en fot i grava, si att det är viktigt att vi läser bibliotekarens sida. Jag har hört föräldrar sida. Men gör det intryck? Inte egentligen. Det känns självklart om på vem som säger det. En av sönerna mina fick efter cirka 5 månader äntligen svar från idolen sitt, Michael Jordan. Med många tips och det översta var stay in school. Och det tror jag faktiskt gjorde ett slags intryck. Men när lärare och bibliotekarer som till synlåtna mätt av dagen säger det, så är jag lite mer usikker. Så med fara för att bli ändå en usexig person som maser om viktigheten av läsning ska jag likväl försöka. Det står i festtalet, så är i programmet. Men det här är likväl en slags konfirmationstale. Från helvete. Först virker livet stort, men är likväl ganska begränsat utan att vi skönner att det är det. Vi ser det vi ser. Vi tar till oss de impulserna vi klarar, prisgivet människan runt oss. Hvis de lever stort och dynamiskt, så gör vi det. Hvis de lever trångt och gärrig, så gör vi också det. På ett tidspunkt så öppnar allt sig. Det sker plötsligt och är överväldigande. Allt det vi kan göra, allt det som går om, i årevis. Nya folk, erfaringar, lärdom, ting suser förbi, sena nätter, känslan av odödlighet, latter, musik. Så på ett tidspunkt, efter varierande många år, snävrar livet sig samman igen. Man får nog, man kollapsar kanske, eller drömmer om att kollapsa. Tempoet går ner, impulsen kommer inte längre lika gratis. Man maler sig in i ett hjörne. Det kan gott vara ett ganska hyggeligt hjörne, men det är likväl ett hjörne. Jag, för att bara ta ett konkret människa som exempel, har kommit i en ålder eller situation, eller vad man ska kalla det, hvor det hjörne är synligt. Halvparten av gulvet är mart. Hjörnet befinner sig bort där ett sted. Och jag kan antagligen inte gå i någon andra riktning utan att få maling på fötterna. Det som är i andra rum, det kan jag inte se. Det finns otroligt många rum jag inte vet om. Och det finns rum jag inte vet om, men som jag vet att jag inte vet om. Och så finns det rum som jag inte en gång vet att jag inte vet om. Som många andra så fryktar jag det etablerte. Lovt meg selv aldri å havne i gjeldsfeller og faenskap, frykta det, hata det, så på den voksne tilstanden som et slags dødens venterom, og forakta det intenst. Og så, umerkelig for meg selv, begynte jeg selv å skaffe meg ting. Det er veldig fort gjort. En sykkel her, og en koffert der, og en fin kjøkkenkniv, og kanskje et par sko som noen har anbefalt i et blad. En leilighet, plutselig. Kaching, det virker morsomt. Tenk at lille jeg kan eie en leilighet, et barn kanskje til og med, flere barn eventuelt. Pengelogikken tar overhånd og synsfeltet tåkes til. Plutselig er man i ferd med å samle seg stadig flere ting og saker. Og uten at man merker det, har man klatret opp i et deilig krypinn og er i ferd med å trekke stigen opp etter seg. Denne samlemanien er en måte å holde angsten unna på, skjønner jeg, innimellom, når jeg stopper opp. For hvis det materielle er på stell, går det an å lure seg selv til å tro at det indre kaoset er mindre viktig. Det samme kommer til å skje med mange av dere, tipper jeg, hvis det ikke allerede har skjedd. Dersom man ikke passer på, blir man etter hvert behagelig bedøvd i sitt eget lille univers. Og det kan komme, og man kan komme til å tenke at sånn er verden, så fin, så trygg og så gavmild. Man trenger kontinuerlig å bli minnet på hvordan livet kan være, burde være, har vært, kommer til å bli. Jeg har funnet noen teknikker for å heve blikket. Jeg samarbeider for eksempel av og til med mennesker som er atskillig yngre enn meg, og tilegner meg, i hvert fall tror jeg gjør det, litt om hvordan de lever eller tenker.
De kanskje 20 årene som skiller oss gjør at de tenker helt annerledes, har andre referanser, vet andre ting. Det hender jeg reiser og skjønner litt av hvordan folk har det andre plasser. Dessuten har jeg laget noen mennesker selv som jeg kan observere, som får meg til å tenke tanker jeg aldri ville kunne tenkt uten dem. I tillegg leser jeg og ser film. For meg er de siste to punktene her, særlig lesingen, den suverent beste horisontutvideren. Filmene er glimtvise besøk i andre sine hoder. Litt som langhelger med inneklemte dager. Litt som en thai-massasje som man betaler for på ferie. Plutselig sitter noen og masserer føtterne dine. Det kjennes litt rart. Spennende, det lukter annerledes. Massøren sier kanskje noen ting til en annen massør på et språk man ikke skjønner. Så ler de kanskje. Litt sånn er filmen. TV-seriene er tilsynelatende lange besøk i andre sine hoder. Men når man har sett mange nok av dem, oppdager man at det egentlig stort sett er samme besøk igjen og igjen. De er en endeløs massasje. Så man ikke føler at man kan avbryte siden man har betalt for den. Det er litt som når naboen kommer med vinflasker og banker på, og får komme inn og bli sittende jævlig lenge og si omtrent det han sa kvelden før og uka før. De fleste tv-seriene er fengsler som man må inn i for å kunne kjenne gleden av å kunne settes fri igjen. Bøkene derimot er ferier. De er forskjellige årstider eller hele liv. Bøkene er dem som oftest fører til de rommene som jeg ikke visste at jeg ikke visste om. Nivået av engstelse og angst i befolkningen er mer eller mindre konstant. Ting må bearbeides, de må ut. Man går i kirka, man røyker hasj, man skriver et eller annet, men utmålet. På tross av mitt relativt lave angstnivå begynte jeg da jeg var 17 og skrev dagbok. I løpet av 4 år fylte jeg et 30-tals til det ganske tjukke, til dels ganske tjukke notatbøker. 1 meter og 30-40 centimeter. Bokstavlig talt. Det er verdiløst som litteratur. Det er bare en ung mann som forsøker å lære seg å tenke og skrive. Det falt meg aldri inn å dele med noen. Ingen har sett det noensinne. I dag hadde jeg kanskje delt det. Lagt ut på det store nettet og fått umiddelbar respons. Fått en illusjon av vennskap og støtte. Før gikk angstbiter av og led stille for seg selv. I dag står dem, eller vi, i kø for å fortelle om hvor vanskelig dem, eller vi, har det. I dag er det angst overalt. Akkurat nå er det angst i jeg mot meg, for eksempel. Vi har mentale forstyrrelser i Broen og i Homeland og et utall andre tv-serier. Vi har et stort antall filmer som portretterer utfordrende mentale situasjoner. Den mest fascinerende indre tilstanden som jeg har sett på film helt nylig, er kanskje Christian Bale's hedge fund manager i The Big Short, hvis noen har sett den. Vi har Solveig Melkeråens dokumentar Flink Pike, og ikke minst har vi bloggerne. Bloggverden er en angstbombe som vil gi energi til alle landets fylker den dagen noen finner ut hvordan man utvinner elektrisitet fra angst. Jeg gikk i målgruppa for de mest populære rosa-bloggene, men det hender jeg leste dem likevel bare på faen på en måte. Og da ble jeg like overrasket hver gang. No offense hvis det sitter noen bloggere i salen. Jeg er like glad i dere som jeg er i alle andre mennesker. Men jeg tenker at det dere egentlig trenger er en veldig, veldig, veldig stor klem. Dere trenger, som de fleste andre, å bli elsket. Men i motsetning til dem som nøyer seg med å bli elsket av en person, eller knapt nok det, eller av et barn, en hund, så må bloggerne elskes av alle og hele tiden. Det som er fascinerende med det, er at de kanskje tror de bygger opp bloggverket sitt til glede for andre, men dypest sett er det et selvsentrert maskineri som handler om å bli sett, sett igjen, og som antagelig kontinuerlig fores av angsten for å bli usynlig. Jeg må ta bilder av denne bollen, av denne skoen, av denne veska, toppen, solbrillen, av denne smilende kjæresten som sier at han eller hun elsker meg. Og så må jeg legge ut bildene og vise resten av verden hva jeg har, sånn at det er helt sikkert at jeg faktisk har det. Jeg håper dere hører at jeg sier dette med en slags kjærlighet, for jeg sitter selvfølgelig i glasshus. Hvem gjør ikke det? Jeg har i en del år vært aktiv på Twitter, hvor jeg har mange såkalte følgere, og selv om jeg ikke tjener penger på det,
så gir den twittringen en merkelig form for tilfredsstillelse. Jeg legger ut et eller annet, noe dumt, noe morsomt, lenke til et eller annet. Det allerede en god stund siden jeg gjennomskuet at dette dypet sett et foring av egoet mitt. Det angsten som jeg holder på avstand, ensomheten som jeg kjemper mot, jeg slenger ut noe uviktig som alle har glemt straks etterpå, og det som blir stående at jeg ytrer meg. Jeg bekrefter stillingen min som, ja, jeg vet ikke engang hvilken stilling jeg bekrefter, men jeg bekrefter den i hvert fall, det er det viktigste. Handlingen tilsvarer å sitte bakerst i klasserommet og slenge ut skjeve og helt uforpliktende bemerkninger. Illusjonen av at jeg bidrar med midt i et stort digitalt fellesskap skaper en følelse av viktighet, og det er her det virkelig fascinerende selvbedraget ligger. Nylig kom jeg over en angsttest, mens jeg lette etter noe annet. Blir du plutselig skremt uten grunn? Føler du deg svimmel eller kraftløs? Har du tap av seksuell interesse, skråstrek opplevelse? Nei. Altså, konklusjonen var uansett. Sitat, du har sannsynligvis ikke mer tristhet og bekymringer enn gjennomsnittet av befolkningen, og trenger antagelig ikke profesjonell hjelp. Jeg tror at jeg muligens er på angstnivå som er likt med for eksempel Lena Dunham, eller Dave Eggers, eller Douglas Adams, eller Ragnar Hovland, for eksempel, som alle er dyktige folk som jeg har lest bøker av, og som jeg ønsker å kunne sammenligne meg med på en god dag. Forresten har kanskje Lena Dunham litt mer angst enn meg. Men det er likevel ikke ordentlig angst, det er en slags nyttig lekeangst som ansporer til kreativitet, heller enn å hindre den. De episoderne jeg har sett av Girls handler om morsomheter og late angst. Det samme gjør romanen hennes. Det er veldig langt opp til de folkene som man kan anta at sliter mer, som for eksempel Thomas Bernhard, Dag Solstad, eller Per Lagerkvist, eller Richard Brautigan, Olav H. Hauge, Virginia Woolf, eller David Foster Wallace, for å nevne noen. Eller godeste Knausgård, for den saks skyld. Alle de her tilhører den gruppa forfattere som jeg vil kalle god, kanskje til og med veldig god. Enkelte av dem tok sin egne liv, alle skrev eller skriv imponerende bøker. Alle har eller hatt et angstnivå, eller i det minste en rekke indre demoner som er mye mer til stede enn det jeg selv opplever. Nettopp det her gjør dem til folk som jeg vil være inn i hodene til. Jeg vil heller lese ordene til noen som fylt lommene sine med stein og vandret ut i elva, enn ordene til noen som koketerer med at livet er litt småtungt, men egentlig er ute etter å få flest mulig unike brukere til å klikke seg innom. For bearbeidet angst, eller nevrose, eller ensomhet, eller frykt for det såkalte livet, det som finnes utenfor bøkene, det er det jeg, og jeg tror de fleste andre som leser egentlig vil ha. Det er ikke angsten i seg selv de er ute etter, men det er den bearbeidet angsten, det som angsten avføder. Hvis angsten avføder babbel om angsten selv, så trenger den ikke. Hvis angsten forsøker å selge meg noe, samtidig som den er litt klædelig og sexy, vil jeg heller ikke ha noe. Hvis den derimot avføder store konstruksjoner, tankerekker, historier som er større og smartere og dypere og sintere og ømmer og rarere og skittner og mer grisatt enn jeg er i stand til å mane frem selv, da vil jeg ha det. Det er det her jeg er ute etter. Vi kan finne noe lignende i alt mulig, fra hulemalerier til musikk til film. Men det er fortsatt bare litteraturen som bringer oss like nakent og nært inn i et menneskehode som har anstrengt seg for å finne de rette ordene, inn til noen som vil fortelle om det egentlige, ikke ha klikk og ikke selge oss noe. Dit kommer vi nesten aldri uten bøker. Det er mulig noen av dere lever sosialt spennende liv blant briljante mennesker som bringer dere til sånne steder hele tiden. Jeg gjør ikke det. Derfor er bokhylla fortsatt en av mine beste venner. Jeg har ikke tall på de erfaringene som jeg har fått ta del av, de tankesprangene, hendelsene, relasjonene, forelskelsene, tapene, krigene, den hemningsløse sexen, de fremmede klodene på grunn av bøker. Det går an å lure seg selv til å tro at man kjenner nær de her tingene når man leser en blogg eller en åpenhjertig Facebook-oppdatering, eller en brosjyre fra et trosamfunn, men det er en illusjon. Blogg og Facebook er stort sett kos, og hvis de er angst, så er de angst for nybegynnere. Bok er angst for viderekommende. Bok er bearbeidet tankeretter, og god litteratur har noe generelt til felles med ytringer som fremkommer under diktaturer. Totalitære styresmakter må lures. Siden man ikke har lov til å si ting rett ut, må man bli raffinert.
sier du det rett ut, mister du privilegier eller til og med hodet. Her ligger den største forskjellen på blogging og litteratur. Den beste litteraturen prøver å avkle hele jævla menneskekonstruksjonen. Derfor trenger vi den. De visste hva de snakket om, de gamle tresmykedommene som underviste meg, da jeg var mindre. Jeg gjorde en liten undersøkelse mens jeg skrev det her, og fant ut at Wikipedia listet opp over 200 skjønnlitterære forfattere som har tatt livet sitt. På en korresponderende liste finnes bare 8 litteraturkritikere. Og jeg fant ingen liste for bloggere. Det antyder flere ting. For det første at en del skjønnlitterære forfattere og poeter strever med djupe, uforsonlige, sjeleting, hvis man skal kalle det, over lang tid, og til slutt bukker under for egne dæmoner. Det antyder kanskje også at mange av bloggerne skraper mer i overflata og først og fremst skriver for å få klikk. Og helt klart antyder det at det er mye farligere å skrive skjønnlitteratur enn å lese skjønnlitteratur. Det antyder til og med at det å lese skjønnlitteratur kan bringe oss i kontakt med det store og farlige og vakre som vi vil ha problemer med å takle hvis det dukker opp i vårt egne liv. Vi kan så å si få det gratis som lesere. Dette er jo godt nytt for alle som leser. Det sies at man ikke kan lære av andres erfaringer, men det stemmer jo kan ikke hvis erfaringene er bearbeidet og nedskrevet av et velformulert, tenkende og følende menneske, kan man komme veldig tett på å forstå det her mennesket og kanskje også andre mennesker. Jeg vil avslutte med et sitat fra en veldig morsom, lite angstfylt forfatter, amerikaner som heter Garrison Keillor, som på en måte har holdt på med podcaster i flere tiår før det fantes podcaster. Han avslutter alle sine radioprogram med følgende oppfordring: Be well, do good work, and keep in touch. Og dessuten for egen regning legger jeg til: Read a fucking book.